tilbake til RBK Fan TV, og velkommen tilbake til Trollrykter, overgangsshowet som holder deg oppdatert med spillere som er linket med en overgang til Rosenborg. Jeg vil starte med å ønske alle et godt nytt år. Jeg håper dere har hatt en utrolig fin jul og julefeiring. Og så setter vi egentlig bare i gang med Trollrykter her nå. Vi har kommet til sesongen 2023. Gud som jeg gleder meg, det blir helt fantastisk. Men jeg må si en ting. Jeg må starte med å si en ting. Jeg har allerede spilt inn denne videoen her. En gang før. Dette er take 2. Og du lurer kanskje på, ok, hvorfor er dette take 2? Jo, fordi at jeg klarte selvfølgelig som en tosk og slett den første videoen. Jeg spilte den inn, var fornøyd med videoen. Yes, dette var en god video. Går litt gjennom kamera, slett litt sånn gamle videoer, sånn at de ikke ligger og tar plass. Og så jeg gjør det litt fort, ikke sant? Og bang, bom, så var videoene nettopp spilt inn, og så slettet. Så ja, så prøvde jeg å få videoen tilbake. Kan jeg recover den på noen måte? Nei, ja, dette gidder jeg ikke. Det er mye enklere å bare spille den inn på nytt. Så nå setter jeg her og spiller den inn på nytt. Så det er ikke sikkert denne videoen blir like lang. Den første videoen jeg spilte inn var, den var oppimot en halvtime. Jeg tror ikke den har blitt like lang, fordi at nå er det nesten sånn, ok, nå vil jeg bare bli ferdig med denne videoen her, fordi at det er litt sånn irriterende når det skjer, men sånn er det. Vi gjør det beste ut av det. Så ja, vi går litt sånn fort igjennom. Jeg har en veldig innholdsrik video, jeg har masse å prate om, så vi får se hvordan jeg gjør det. Vi starter i hvert fall med Sverre Nypan, som har forlenget med Rosenborg. Han har forlenget med 3 nye år. Sverre Nypan, utrolig ung, god spiller. Vi så han jo fikk sin debut i fjor og spilte en del kamper. Han fikk vel to eller tre eller noe sånt her, ish, på slutten av forrige sesong. Spilte utrolig bra, vil jeg si. Gjorde seg ikke bort. Gjorde ingen store feil. Jeg tror på de kampene han hadde, en feil der han møste ballen og sånn her, og det var det. Og det er mer enn godkjent når du er selv med 15 år. Nå tror jeg han har blitt 16, eller er det 17 han har blitt? Jeg er faktisk litt usikker på hvor gammel det han er nå, men det er i hvert fall 16. Jeg tror det er 16 han er. Så en utrolig ung spiller. Han har signert 3 nye år. Når den kontrakten har gått ut, så er han 19. Og da kanskje han signere enda noen år, ikke sant? Men det jeg håper med Sverre Nypan, det er at han kan levere bra for oss, score mål for oss, være en utrolig spennende spiller som får folk opp av setene, score mål, vinner trofeer med oss, og så når han eventuelt blir enda litt eldre, så kan vi selge han videre for en ganske stor pengesum. Det hadde vært utrolig fint. Men Sverre Nypan, signert ny kontrakt, det er en så spennende spiller. Det er så artig å se på Nypan spille fotball, så det blir utrolig artig å følge med på. Morten Bjørlo har signert for Rosenborg, kommer fra HamKam, 27 år gammel, har signert en 2-årskontrakt. Litt usikker på hva Morten Bjørlo skal være for Rosenborg. Skal han liksom rett inn i A-laget, eller skal han være en litt mer som backup-spiller? Jeg ser for meg han som en backup-spiller. Jeg ser for meg han som en spiller som kan komme med litt erfaring. Han er 27 år, så han har vært i gamet ganske lenge. Selvfølgelig har han ikke vært på det største øverste nivået, så selvfølgelig, jeg tenker at en spiller som Holse, han er vel yngre enn Bjørlo, men hadde heller hørt på Holse, for å si det sånn, for jeg føler at nesten han har mer erfaring etter at han har vært i større klubber, liksom. Men fortsatt, du har vært i gamet lenge, du har sikkert masse gode tips og triks og sånne her til å si til de unge spillere og sånne her, og det liker litt at det ser ut som vi nå, med blant annet kjøpet Utegård Jensen også, at vi går for litt eldre spillere og spillere som er i litt sin prime, ikke sant, som kan komme inn og gi litt erfaring, for det så vi i fjor at resultatene kunne være litt sånn her av og til, og det tror jeg har noe med at vi hadde et, eller har et veldig ungt lag, så jeg synes det er utrolig bra at vi legger til litt erfaring også, og får inn litt eldre spillere som har vært i game i litt lengre stund, spesielt en sånn spiller som Utegård Jensen, fantastisk signering, så jeg tror det bare er bra. Får en litt sånn fin balanse på unge og litt eldre erfarne spillere. Og det er Morten Bjørlo går inn i den samme rekka der som en litt erfaren spiller som har vært i gamet i litt lengre stund. Og jeg tror han kan fungere som en god backup-spiller, god squad-spiller, som de kaller så godt som på engelsk og norsk. Jeg tror det kan bli en god spiller. Men at jeg tror det er en som spiller som står rett inn i A-laget, nei. Nei, jeg tror ikke det, men jeg tror fortsatt det kan bli en god spiller, og med tanke på at vi skal i to NM neste sesong, kanskje vi skal i et Europa-gruppespill, det er i hvert fall målet, og hvis jeg spiller i Elitserien, så tror jeg nok det er veldig bra at vi har et bredt
lag og masse spillere å ta ifra og velge imellom. Så jeg tror Morten Bjørlo er en god spiller for Rosenborg. Jeg vil også nevne at Lerkendal i fjor ble årets bane igjen, og det er jo ikke rart med tanke på den jobben Anders Øyen gjør på Lerkendal. Det gresset, det er helt feilfritt hver sesong. Lerkendal ble årets bane i 2022, og det er det en mann vi kan takke for, og han heter Anders Øyen. Og selvfølgelig teamet hans, det må vi ikke glemme. Men de gjør en helt fantastisk jobb med Lerkendal-matta, og det er ikke rart at den ble årets beste igjen. Og jeg vil si at Lerkendal-matta, den er bedre enn matta på Wembley. Den er bedre enn matta... Altså, jeg har sett matte rundt omkring i verden som ikke er i nærheten av like bra som Lerkendal. Og sånne matte som for eksempel på Wembley, jeg har sett Wembley-matta både brun og gjørmatt nesten, og jeg har sett Wembley-matta når det er en sånn amerikanske fotballstripe og masse sånne her på. Den ser ikke ut av og til. Det er aldri sånn på Lerkendal. Det er aldri sånn at jeg kommer på Lerkendal og tenker, «Åh, herregud, gresset ser ikke ut her». Aldri. Aldri. Det er så fantastisk. Det er et nydelig gress, og med tanke på hvor vi er hen på verdenskartet også, så er jo det helt fantastisk. Så Anders er en forenlegende. Han gjør en fantastisk jobb, og hans team, de gjør en fantastisk jobb med Lerkendal-matta. Pavel Srupalla er lånt ut til polske Wisla Płock. Jeg sa sikkert det er helt feil, men han var i hvert fall på lån til KBK i forrige sesong, og han så på lån, nytt lån denne sesongen her, og da skal han til Polen. Tror det er heimlandet hans. Jeg er litt usikker på om han er født i Polen, og så har han flyttet til Norge, eller om det er foreldrene som er polsk. Men jeg mener de sa at det var heimlandet i Polen. Så jeg tror han skal hjem til Polen og spille fotball der, så det tror jeg kan bli utrolig bra for han. Komme litt sånn trygge ramme, og få spilt fotball, utvikle seg. Men jeg tror vi begynner å komme til et punkt. Jeg tror dette er det siste låneoppholdet hans. Jeg tror neste gang han kommer tilbake nå, så er vi nødt til å gjøre et valg. Skal vi nå sende han på nytt lån? Eller skal vi nå beholde han, satse på han selv? Eller skal vi selge han? For jeg tror ikke det er vitsen å holde på med lån etter lån etter lån etter lån etter lån. Da ender du litt opp sånn som for eksempel med Mikkel Seid. Han har vi, og synes jeg det er, han har vi aldri satset på. Vi har bare lånt han ut hver gang, og nå ender det opp med at vi selger han, mest sannsynlig. Og jeg tror det samme kan skje med Srupalla hvis vi ikke gir han sjansen. Og jeg synes det er litt rart at jeg vil liksom si at han fikk på en måte et lite gjennombrudd mot Tromsø når han banket inn i frisparket, så jeg tenkte sånn, nå får Srupalla endelig spill. Han ser ut som en fantastisk spiller. Men nei, fikk ikke spilletid fortsatt. Når de andre spillere som skadet begynte å komme tilbake, så var det rett på bank, reserve. Og så til slutt så var det lån til KBK. Og det synes jeg er synd. Rekdal er utrolig flenk på å bruke unge spillere. Ta med for eksempel Sverre Nypan, Broholm, ikke sant? Men spillere som Mikkel Seid, spillere som Srupalla, det har ikke vært helt det samme. De har ikke fått den samme muligheten, synes ikke jeg. Men det blir spennende å se hva som skjer med Srupalla når han kommer tilbake uansett. Men jeg er redd for at det fort kan ende med det jeg tror kommer til å skje med Mikkel Seid, som er at han fær på lån etter lån etter lån. Til slutt, nei, du blir solgt. Og det er etter at han nesten aldri har fått ordentlig sjansen, føler jeg, til å virkelig vise frem. Så jeg synes det er litt synd, men Pavel Srupalla er i hvert fall lånt ut til polske Wisla Płock. Iver Fossum er en spiller som skal være på blokka til Rosenborg, det danske ekstrablæret som skriver det. Avtalen hans med Aalborg går ut i slutten av juni. Malmø skal også, hvis nok, være interessert, skriver den danske avisen. Klubben kan skrive en forhåndsavtale med Fossum allerede nå, som skal gjelde fra sommeren av. Det er da kontrakten går ut. Altså kontrakten går ut i slutten av juni. Det er Rosenborg og Malmø som er interessert i han, så vi kan få sterk konkurranse i Malmø, for å si det sånn, hvis vi har lyst på Iver Fossum. Men sett oss selv i Iver Fossum sine sko her nå. Hvor ville du ha gått hvis du hadde fått valget mellom Rosenborg og Malmø her og nå? Jeg hadde uten tvil gått til Rosenborg. Og det sier jeg ikke bare fordi jeg er Rosenborg-fan, det sier jeg på grunn av at Rosenborg akkurat nå er en mye mer attraktiv klubb enn Malmø. Og det sier litt, for det var vi ikke i fjor, det var ikke året for der, og ikke året for der, og ikke året for der, men endelig har faktisk vi blitt en mer attraktiv klubb enn Malmø. Og det sier litt om at vi har utviklet oss. Det sier jo også at Malmö har ramlet ned, altså de har sunket som en stein i vann, altså de er rett ned på bunn.
ifra å være i Champions League til å ikke få Europa en gang. Det har virkelig gått nedover for Malmö. De hadde jo Åge Hareide i fjor. Så det ser ikke bra for Malmö. Ikke Europa denne sesongen her. Litt usikker fremtid når det gjelder trener. Jeg vet ikke hvem som er treneren deres, for de hadde jo Åge Hareide i fjor. Det gikk jo ikke. Så hvis jeg hadde vært i Irfossum nå, så hadde jeg tenkt Malmö, dem er nesten i halvveis oppløsning. Hold meg unna det. Rosenborg, her er det et bra prosjekt. Kjetil Rekdal, kjent trener. Fantastisk stadion, fantastisk treningsanlegg. Det er et virkelig spennende prosjekt med unge spillere. De som er ute i Europa, de som kjemper om ligagull. I hvert fall utfordrer om ligagull. De har stor sjanse til å vinne NM, til og med to NM. Så jeg hadde uten tvil velgt Rosenborg. Så jeg føler at hvis vi velger å gå for IU Fossum, så tror jeg vi får han. For jeg tror ikke, ja, vi kommer til å få konkurranse i Malmö, men jeg tror ikke vi får sånn kjempemye konkurranse fra Malmö. Det eneste jeg tror Malmö kan gi, liksom, det eneste de kan tilby som kanskje ikke vi kan tilby, er en sånn kjempegod lønn. For det tror jeg han kan få i Malmö. Med tanke på at de har nok sikkert fortsatt Champions League-penger etter han var der. Og det er bare mer penger i Sverige enn det er i Elitserien. Det er det eneste jeg ser for meg at han kan bli lokket av i Malmö. Men hvis det er det, så vil jeg nå for så vidt ikke ha han i Rosenborg uansett. Men jeg håper han går for det sportslige og velger Rosenborg hvis han skal være interessert i å komme til Rosenborg. Så IU Fossum er en utrolig god spiller. Jeg hadde tatt han i Rosenborg for å si det sånn. Så skal vi prate om den mest kontroversielle tingen i denne videoen her, og det er at Rosenborg har fjernet sine to stjerner. Og før vi fortsetter, jeg er fullt klar over at Rosenborg skal bruke de to stjernene på treningstøy og draktene. Jeg er fullt klar over det. Men jeg er imot at de har fjernet. Imot! Med store bokstaver, at de har fjernet stjernen. Jeg likte ikke. Altså på alle sosiale mediekanaler så har de fjernet stjernen. Når de legger ut oversikten over kampen og sånn, så er logoen vår uten stjernen. Flagget ut for brakka er byttet, stjernen er borte. Så vi har rett og slett bare fjernet 30-40 år med historie. Bare bling! Borte med dere. Som en stjerne på himmelen. Bunk, borte. Det er sånn. Nei, Rosenborg, hva har dere gjort? Jeg vil si at dette er, jeg er litt usikker på hvem som har bestemt det her, for helt ærlig, men jeg tror, altså, styret Rosenborg må være involvert, og dette vil jeg si er den første dårlige avgjørelsen til det nye styret som vi fikk etter godeste Koteng, selvfølgelig, der kom det, endelig, Ivar Koteng, endelig, etter han, dette vil jeg si er den første dårlige avgjørelsen som har blitt gjort av det nye Rosenborg-styret, og dette er vel sånn sett den første avgjørelsen som har blitt gjort etter det nye styret tok over, og jeg vil si at det er en dårlig avgjørelse, jeg likte det ikke, begrunnelsen har vel noe med at vi har slått oss sammen med Rosenborg kvinner, at vi har blitt en klubb, fusjon og jada, alt det her, jeg gidder egentlig ikke å sette meg så ordentlig inn i det, og derfor skal vi visst nok ha fjernet stjernen. Jeg skjønner det ikke. Jeg så et Instagram-post fra AIK. Der var det en av damespillerne til AIK, for de var også damelag. Hva hadde de over logoen deres? Jo, ei stjerne. Så hvorfor kunne ikke heller da bare damelaget brukt Rosenborg sin logo? For skal ikke vi alle her være Rosenborg? Jo, Rosenborg har to stjerner over logoen. Så enkelt er det. Hvorfor kan ikke de også ha to stjerner over logoen da? Jeg skjønner det ikke. Det er sånn, ok, det er som at de har to valg. Hva velger vi her? Nå har vi slått oss sammen til en klubb. Hva skal være våres logo? Den fine med to stjerner over logoen, og du ser det symbolet på historien til Rosenborg, alle troféene, det den logoen folk ser på med misunnelse og tenker, der så ønsker vi også ha de to stjernene der. Fy søren har løst på dem. Odd juksa seg til ei stjerne med alle køppene han vant før Første verdenskrig. Så det er sånn, der ser du hvor løst de har på stjerne. Ikke sant? De andre klubbene. Så når de ser på Rosenborg som har to stjerner, tenker de sånn, åh, det der er også løst på. Og de blir også litt redd. Det der er Rosenborg. To stjerner over logoen. Uff. Der ser du bare historien, alle troféene de har vunnet, alt sånt der. Det er jo et tegn på over 20 seriegull, ikke sant? Eller skal vi velge den logoen som ikke har noen ting over, som er egentlig bare en veldig standard, kjedelig logo?
Vi går for 9. Det er sånn, nei, jeg likte det ikke. Få det bort. Jeg likte det ikke. Jeg likte det ikke at jeg kunne nesten ha startet en underskriftskampanje for å få tilbake Rosenborg stjerne over logoen. Og jeg forstår at vi skal ha dem over drakta når vi spiller kamper. Det er selvfølgelig det viktigste. Men det er noe annet, for eksempel utenfor brakka, der har han byttet. De har tatt ned flagget med 2 stjerner og logoen, og nå har de hengt opp det nye uten stjerne. Det blir ikke det samme. Det er ikke det samme. Nei! Nei! Hvis du er en motstander som kommer, og du ser Rosenborg-logoen med 2 stjerner, det som jeg sa i sted, det er liksom, wow, ok, det er hit jeg skal inn. Ja. Hjelp, jeg svømmer litt liten her. Men når du kommer dit, og det er stjernene borte, det er jo som Odd. Eller Odd har jo til og med i stjerner. Det er sånn, nei! Dette er jo, de 2 stjernene er jo det som gjør Rosenborg Rosenborg. Du fjerner, med å fjerne stjernene så fjerner du historie, du fjerner tradisjon, du fjerner... Jeg likte ikke, og du vet vi fotballspillere, vi liker å ha ting sånn som det alltid har vært. Og når noen prøver å endre det, så blir vi sur og vi gjør motstand. Sånn er det bare. Og når du fjerner det mest stolte Rosenborg har, som er disse to, aner du hvor mye klubben kjemper for å vinne troféer og få stjerne? Mye. Mye. De sa, de er villige til å offer alt for å få kun én stjerne. Djurgården har én stjerne i Sverige. AIK har én stjerne. Malmö har 2. De er så stolte. De går og veier dem frem overalt. Se hva vi har. Djurgården oppe i trynet på Hammarby. Liksom. Hallo, se vi har stjerne. Det kunne vi også gjøre. Vi kan feire med de 2 stjernene og veie det i ansiktet på Molde. Og alt sånt her. Nå skal de jo fjerne stjernene fra alt som har med flagg å gjøre. Alt sånt her. De eneste plassene stjernen skal vises er på treningstøy og spillertøy. Det skal ikke være noen andre plasser. Alt av flagg og matbokser og flaske og alt annet som har med Rosenborg, alt i mediekanaler, alt sånt her, skal stjernene være borte. Jeg likte ikke. Jeg likte ikke helt at dette her, det er Rosenborg. Det er det som gjør Rosenborg, Rosenborg. Så det er sånn, nei, det har blitt en del av logoen vår. Jeg bare gleder meg til hvordan det ser ut når vi får 3. Og det er det vi søng. 2 stjerner skal bli 3, vi får aldri nok, ikke sant? Det er det vi søng. Nå er det 2 stjerner har blitt 0. Likte ikke. Likte ikke helt tatt. Skriv gjerne din mening i kommentarfeltet hva du tenker. Jeg vet at det har vært mye snakk om det på sosiale medier. Det har vært mye... Det er kontroversielt. Det er uten tvil kontroversielt når du gjør en så stor ting. Og kanskje styret tenker at dette er ikke en så stor ting, men jo... For de supporterne som virkelig brenner for det her, så er dette en stor ting. Det er en veldig stor ting. Så, it is what it is, som de sier. Erlendal Reitan har forlenget en ny kontrakt. Har forlenget kontrakten sin med Rosenborg. Ut 2025. Erlendal Reitan som spilte store deler forrige sesong på midtstopper, spilte også høyre wingback. Jeg glemmer ikke å se hva han kommer til å spille i år, om han kommer til å bli pushet ut på høyre wingbacken igjen. Jeg tror ikke det, for hvis de gjør det, så betyr det Korinic ut av laget. Jeg synes Korinic har vært utrolig god, så jeg tror ikke de kommer til å gjøre det. Han kommer nok til å spille midtstopper, og jeg tror nok vi får en midtstopper-trio med Yttergaard Jensen, Henriksen og Reitan. Da har du Rodgers på benken som kan utfordre. Du kunne også stopp inn Rodgers for eksempel Reitan eller Yttergaard Jensen, men da vil du kanskje flytte Reitan ut igjen, og da dett Korinic ut, ikke sant? Så du har masse spillere å rotere med nå, så har du venstre wingback, der har du Tagset og Pereira. Og Pereira har vært litt linket med Viking, men det skal visst nok være helt dødt. Så vi har masse alternativ i den bakre 5-rekka, og det er utrolig bra. Det er utrolig bra at vi har konkurranse. Vi har egentlig ikke hatt så mye av det de årene der det gikk så som så, for å si det sånn. Da var det veldig klart hvem som skulle spille, og de spillere som spilte gjorde ikke noe bra. Sånn som for eksempel når Bentner var her, det var egentlig ingen som utfordret Bentner på noe som helst måte, så når han ikke spilte noe bra, så var det var aldri ut av laget, for det var ingen som kunne ta over. Sammen med Søderlund, akkurat det samme. Helland for eksempel, han spilte kunne ha en litt dårlig periode, vært skadet, så hadde egentlig ingen å komme inn på, masse sånn her. Men nå går vi langt tilbake i tid. Det som er poenget mitt er at jeg føler at dette er første gang på lenge at vi faktisk har utrolig gode spillere i alle posisjonene, og til og med dobbelt opp. Vi har 2 gode spillere i hver posisjon som kan utfordre hverandre, pushe hverandre til å bli så god som mulig.
Det er utrolig bra. Det er utrolig bra for å fortsette å utvikle seg. Så, men Reitan har i hvert fall signert en ny kontrakt. Så vil jeg prate om Victor Jensen, som er åpen for å fortsette i Rosenborg. Han la ut en melding på Instagram, en sånn Instagram-post, der han takket lagkameratene og trenerene for et fantastisk år på lån og alle minnene som ble skapt i 2022. Det var mange Rosenborg-fans som tolket det som at han var ferdig i klubben og ikke hadde tenkt å komme tilbake. Og i hvert fall når Tengstedt kommentert på samme post. Takk for noe, skrev han vel. Da tenkte alle at ok, dette, Jensen kommer ikke tilbake. Men Kasper Grønnspile har vært ute i adressa, og det er agenten til Victor Jensen. Vi har pratet om han på kanalen før. Han har sagt at det bare var takk for sesongen. Helt vanlig sånn takk, tusen takk for sesongen, sånn som man sier når en sesong er over. Og at de er åpen for alt. Det er ingen dører som er lukket, for å si det sånn. De er åpen for alt. Alle slags klubber og fertil, for å si det sånn. Alt kan skje. Han kan bli Ajax, han kan bli solgt permanent, han kan kanskje fære på nye lån, hvem vet, vi får se hva det blir. Men Kasper Grønn sier også at de har god dialog med Dorsin og Rosenborg, og Dorsin bekrefter også til adressa at Rosenborg fortsatt håper å sikre seg Jensen. Så det er tydelig at de har god dialog, som de sier. De prater om å få Jensen til Lerkendal. Det jeg tror kanskje tar litt tid med Jensen, det at han har tidligere sagt til adressa at han ønsker en permanent overgang hvis det skulle bli et klubbskifte. Og jeg tror kanskje det er det som tar litt tid. Fordi at Jensen vil ha en permanent overgang, men jeg tror ikke Rosenborg har råd til en permanent overgang. Og jeg tror det her ryktene om Iver Fossum kommer inn, for de vet at de kan få han gratis. Så jeg tror nok at plutselig kontraktsforhandlingen eller forhandlingen med Jensen skulle liksom ikke bli vellykka, så bare stoppe opp, så tror jeg nok de kommer til å gå for Iver Fossum. De har allerede forsikret seg at Iver Fossum, han er klar, han kan vi signere. Og han er aktuell fra slutten av juni da, på en forhåndsavtale. Så jeg tror nok det er der de ryktene kommer fra. Men jeg tror nok øverst på ønskelista akkurat nå, så står Victor Jensen. Jeg tror det er han de vil fortsette med, for han de på en måte er vant med, og selvfølgelig det er en trio med Jensen, Holse, Tengstedt. Jeg tror nok de gjerne vil beholde den neste sesong også. Det blir spennende. Jeg tror det er det som tar litt tid, at Jensen vil ha en permanent overgang, Rosenborg har ikke råd til en permanent overgang, kan vi kanskje låne deg en til sesong, og så signere deg permanent fra sesongen etter der igjen. Lån med opsjon på kjøp, eller noe sånt der, heter det vel. Jeg tror kanskje de kan få til noe der, ikke det at jeg er noe businessmann i fotball, for å si det sånn, og bare tenker jeg som en fan. Og jeg tenker at hvis de for eksempel tilbyr Jensen at ok, ett til år på lån her nå, og så signerer vi deg permanent til neste sesong igjen. Og så kan du jo kanskje, til og med hvis du da plutselig ikke er interessert i å fortsette med oss, så får du være tilbake til Ajax uansett. Men vi skal ut i Europa. Forhåpentligvis får vi gruppespill, og det betyr masse penger inn. Da har vi råd til å signere deg permanent etter sesongen, men du er nødt til å være hos oss på lån ett år til. Og da kan, det kan hende at Jensen sier at det skjer ikke, jeg gidder ikke å signere ny kontrakt, eller fær på nytt lån. Nå vil jeg ha noe permanent. Så jeg tror det er derfor de forhandlingene kanskje har tatt litt lengre tid enn du ser for eksempel andre forhandlinger, sånn som Bjørlo og Yttergaard Jensen og alle de her, som ser ut som har gått utrolig fort. Og jeg tror Iver Fossum også, hvis vi bestemmer oss for ok, vi går for Iver Fossum, da tror jeg det også kommer til å gå utrolig fort. Og det har nok selvfølgelig noe med at de ikke har kontrakt i klubben de er i. Victor Jensen har jo kontrakt med Ajax ut 2024, var det vel, hvis jeg husker rett her nå. Så jeg tror det er der det krasjer litt, at Victor Jensen vil ha noe permanent, Rosenborg råd til noe permanent, og må derfor prøve å få ham på et til år på lån. Og der tror jeg det krasjer litt, derfor tror jeg det tar litt tid, rett og slett. Så yes, men sesongen 2023, jeg gleder meg. Det er utrolig mye å prate om, som du vet. Som sagt, dette er take 2, og den ble selv med nesten like lang som take 1. Så det sier bare alt. Det er utrolig mye å prate om i Rosenborg. Spennende er det. Preseason, den har vel
på en måte startet, fordi at spillerne er tilbake på Lerkendal, de reiser snart til Gran Canaria, men når de er kommet til Gran Canaria, de første treningene er gjort unna der, da er preseason ordentlig i gang. Og så kommer jo første treningskamp i slutten av januar, det blir utrolig bra. Da er i hvert fall preseason i gang, for å si det sånn. Da får vi se hvordan stå er ute på gresset også, så det blir utrolig bra. Så jeg gleder meg. Hvis du har likt denne episoden av Dagens Trollrykter, please gi en like, sette så utrolig stor pris på. Abonner på RBK Fan TV, det settes i hvert fall utrolig stor pris på. Og kommenter, la diskusjonene gå i kommentarfeltet om alt jeg har pratet om, og spesielt om stjernen og det der, fordi at det er det som irriterer meg mest. Det er så irriterende, jeg vil ha tilbake stjernen, få tilbake stjernen noe med en gang. Også Victor Jensen, jeg synes jeg har pratet om utrolig mye spennende, det er utrolig mye spennende som skjer i Rosenborg for tida, og jeg vil høre deres mening om alt, så skriv ved i kommentarfeltet og la diskusjonen gå. Så yes, da snakkes vi i neste episode av Trollrykter.